Hei på dere! Da er jeg her igjen. Jeg skal lage et par tagger i dag, hvor jeg skal bruke litt Distress Oxides og disse diosten med fer. De diosene er på tilbud, så vidt jeg vet. Så der kan man gjøre et skikkelig godt kupp. Jeg bruker tagdiosen fra Tim Holtz sitt tagdiosett. Og så er det disse her da, fra Hobby Solution, tror jeg det heter. Jeg har en idé om å lage himmel og med en måne som bakgrunn. Så jeg bare driver her og tester litt hvor det kan passe å ha den månen hen. Som dere sikkert har skjønt, så synes jeg det er kjempegøy å jobbe med Distress Oxides. Kombinasjonene jeg skal bruke i dag kan vel kanskje minne litt om et par av de jeg gjorde sist. Men da med en litt vri da, siden jeg skal ha en del måned. Jeg synes også det er veldig gøy å utforske med nye ting når det kommer til Oxides, for det er så innmari mange muligheter.
gang med tag nummer 2. Her hadde jeg utgangspunktet ikke tenkt til å ha en måned, men så ombestemte jeg meg og gjorde det likevel. Bruker samme farge her som på den første, Scattered Straw. Taggen i seg selv vil få et kanskje litt varmere uttrykk enn den andre. Men jeg liker den kombinasjonen veldig godt.
Da bakgrunnen ferdig, og jeg har begynt å tenke litt pynt. Jeg har funnet fram diecut-heftet fra Studio Light, som heter Inspired by Summer. Jeg har valgt noen sitater som skal være litt sånn feel-good boost, da. Synes det kan passe fint.
er ferdig med å pynte taggene, og jeg har tenkt til å feste det sammen med litt bånd. Jeg tar først ett, og så finner jeg ut at jeg vil ha ett til, sånn at det blir to forskjellige da. Velger et med litt blonder, så det får en litt sånn litt søt stil da. Og så måtte jeg selvfølgelig ha på litt bling. Ingenting uten litt bling. Taggene ferdige. Håper dere synes dette også var litt ordentlig. Og at det kan inspirere til noen nye ideer. Ha det bra!